现在。あ、これ。あ、ブラグタ。アンス。おお。さ、ねんだ。やだ。はい、あのままいるんだよ。あ、まつごりオピアン。Det gjelder å holde det. Ja, det gjelder å holde det. La oss hakke før den her, Tami. Ja. Nei, det er perfekt det der. Ja. Det er faktisk mål dette her. Nei, men vi må stå noe jævlig nært da. Følg med, følg med. Jeg har skyttet for en måned på den kom her. Åja, du var kanskje med på, i Bøfjorden? Jep. Ja. Han har liksom vann kappen for noe til å si det slik. Ja, det var grunn det. Han har gjort det flere ganger, han. Araya? Ja. Ja. Det er ikke vei. Nei, han var for lag. Nei. Jobber det, Amel, kom an, ta løpe! Bare skjerm, Peter, bare skjerm han. Kom i rommet, Håkon. Kom i rommet. Hei, hei. Jeg gleder, kom an da. Ja, ja, va, Håkon. Thank you.